Ja, nå sitter vi i kjøkkenet med Olav Kåre Torjul, der ingen skulle tro at, og så videre. Og Olav Kåre Torjul, hvor ser dagen ut? Jeg gleder meg til i morgen. Det skal bli godt å få VM i stemme. I morgen er det valg. Jaha. Ja. Og jeg gleder meg stort. Det er hemmelig valg, ikke? Jo, men kan du kanskje avsløre hvor vinden blæs? Ja, det har med religion å gjøre. Jaha. Ja. Så jeg er stersk i trua, så det går den veien, kan du si. Ja, men til helvete med alt. Ja, det blir hverken helvete eller muslimer. Det blir et annet parti. Ja, ja. Ja. Så jeg har nå en stersk leder fra Molde en gang i tiden. Så nei, jeg vil ikke si mer om hva parti i verden er. Men neste helg, altså lørdag den 17. september, så skal vi stå til lag på scenen på... Ja. På Skålehang. Ja. Det er fotballfest. Det er fotball. Ja. Mm. Hvor blir det? Jeg gleder meg stole. Men jeg kommer til å kritisere fotballen en del ut på det. Åh? Ja. For i sånne effektivisering på banen. Åh? For alle bedrifter må gå ned på antall ansatte. Ja. Og nå har vi spennet fotball i over 100 år, og enda er det ikke effektivisert ut på det. Nei. Nei, det er 22 mann og en ball, og da synes det er for mye. Ned på 16? Ja, i alle fall. Jeg kjører om å ikke ta deg noe. Ja, kanskje det, kanskje det. Ja. Dommeren da, hva som... Nei, men ta kunne jeg gjøre over internett. Da kan jeg se det, for du ikke har ikke hørt å kritisere. Jo. Ja. Spille inn kampen, og så dømme den etterpå. Det kunne jeg gjort. Ah. Ja, for du må... Det er så kostbart i dag. Det går så mye penger til drikking og slik for ja. Fotballspilleren, så vi må effektivisere. Vi må vekke en del mannskap. Helt sikkert. Hvor er det med... Er det noe nytt her ute i Eresfjorda? Vi ser jo, det er jo... Nå fer det jammen en bil forbi her, altså. Nå føler vi den så langt... Så, det var ikke... Ja, nei. Ta er jo nytt i dag nå. Ja. Kan hva ta? Det skal jeg fortelle. Han gjør alle edru, men det må du ikke si et ord om. Og dermed så setter vi tilbake til studio.